Arve Svenning, skipsfører, kystekspressen. Det mye mer stabilt. På den gamle gyroen, hvis du tok en kursforandring og du sette gyroen på den kursen som du skulle kjøre, så sette bautodoten, så gikk den ganske rett en stund, og så begynte den å enten få et avvik eller gå tilbake til en rettet kurs, og dermed så ville du få en kursforandring i båten. Med MGC-en så kan du sette autopiloten på den kursen som kurslinja sier du skal ha, og følge den kurslinja mye rett. Here we have the motion reference unit and gyro compass. It outputs very accurate roll pitch, heave, as well as heading. Since it has no moving parts, it has no scheduled maintenance and no performance degradation over time when connected to GNSS. The MGC is suitable for maritime applications such as roll pitch, compassing, as well as more advanced applications as seabed mapping and surveying. Ja, navnet mitt Hermod Nilsen, jeg er kaptein her ombord i Hurtigruta Polaris. Vi har i flere år hatt et veldig godt samarbeid med Kongsberg Seatex her i Trondheim. En av pilotene vi har kjørt i gang sammen med dem, det er jo de nye MGC-gyroene. For noen år tilbake så fikk vi da en MGC på test, som har fungert på en veldig god måte. Vi seiler jo som kjent fra Bergen opp til Kirkenes, med et stor lang kyst og med en stor breddeforskjell på seilingen vår. I nord har jo gyroene tidligere vært veldig ustabil, men MGC-en har fungert på en veldig tilfredsstillende måte, med veldig liten deviasjon. For en tid tilbake så bytta vi da ut den ene, og nå i fjor så skulle vi da bytte ut den andre gyroen. Valget ble denne gangen også å felle på MGC, på bakgrunn av den gode erfaringen som vi har hatt med den første gyroen vi fikk ombord på test. Og ikke minst tilgjengeligheten deres her i Trondheim, med service og pris.